Stavanger, the most beautiful city in Norge. I Stavanger starter jo søndagen med minusgrader. Men i løpet av dagen så vil temperaturen komme opp i en 4, kanskje 5 grader. Og så er det varslet nedbør, så det betyr vel at det kommer regn opp på denne snøen. Så da blir det slapseføre. Men det får vi jo vente og se. Vi får vel gjerne oppdaterte bilder av det senere i dag. Det ser i hvert fall kaldt nok ut i morgentimene i Stavanger. Det er rart at det er tillatt med sånne kirkeklokker som skal plage alle ateister som trenger å sove ut etter en heftig arbeidsuke og litt festing på lørdagen. Ja, her ser dere temperaturen over hele Norden. Det kommer et eller annet etterpå som vanlig, men jeg har ikke fått tid å tenke på hva det skal være, så dere får bare se. Det er jo ikke mange sekundene til. Ha en riktig, riktig god søndag i alle fall. Du hører på Radio R. Nå skal vi presentere et opptak fra piratradiostasjonen Siddes Radio fra 17. september 1981. Det er programleder Koma, som i virkeligheten heter Knut Johan Riis, som intervjuer ikke mindre enn Jan Simonsen. Ja, det var Flash fra filmen med samme titel. Jeg foreslo at vi skulle spille en sang som heter Voices, og det skar seg jo glatt, så da får vi alle i hvert fall klare å gjøre det riktig nå, og den vil jeg sende i form av en hilsen. Kort og greit til meg selv, hvorfor ikke? Her kommer, det en sang som heter Boys. Jeg nevnte innledningsvis at vi ville prøve å få et par intervjuer i dette programmet, og det har vi jo gjort. Blant annet et intervju med Fremskrittspartimann Jan Simonsen og en annen lytter av Radio Vest. Det var forstått meningen at vi skulle prøve å ha en del intervjuer sånn direkte, men det gikk også i vasken. Vi hadde en liten tur ned i byen og skulle prøve å prate med folk, men for det første var været ikke akkurat noe særlig å være ute i, og for det andre så
fant vi faktisk ikke så veldig mange lytter at det ble det helt store intervjuet. Det var jo trist. Så vi håper i alle fall denne gangen at det er såpass mange at vi kan klare oss å stikke til byen en gang med en liten reportasjespiller og få et intervju og høre hva folk synes om dette her. Det å komme, stoppe folk på gaten og spørre om de har hørt om fri radio, så rister de opp hit på hodet og sier nei, det har vi aldri hørt om, men det hørte så jævlig kjekt ut. Så vel, det er jo koselig at de synes det høres kjekt ut, men det hadde jo vært litt kjekkere hvis de hadde hørt på det. Så spre dette her blant venner og kjente, si at det blir sending denne helgen, og det blir sending neste helg, og sikkert helgen etter der også, inntil vi blir tatt i alle fall. Jeg tror ikke noen gir seg før den tid. Så bare spre det gode navn og rykte. Vi ligger stort sett på 99 MHz. Og pleier å komme på luft og sånn etter at NRK TV da gir seg. Hvis ikke så blir det litt mye svarte skjermer rundt i nabolaget. Men nå tror jeg vi setter bare i gang med det intervjuet med Jan Simonsen, så får dere bare høre på det selv, og vel, som jeg har sagt tidligere, det har en viss tendens til å bli litt sånn politisk slagside når man holder på med dette her, men for å gjenta meg selv, det er ikke meningen å drive politisk propaganda. Dette her var bare et rent intervju. Ok, vi slipper til Jan Simonsen. Jeg tror for Jan Simonsen da trengte oss opp til han, og han er jo ivrig lytter av piratsendinger på FM, eller hva vi kanskje ikke kaller det. Piratsendinger. Nei, radio er vel et riktig ord. Ja, riktig. Jeg er imponert når jeg hører på disse sendingene og sammenligner dette med NRK. Så det er ingen tvil om at de sendingene som lages på piratradioene i Stavanger-distriktet er en helt annen måte profesjonell enn det som går ut over eteren i monopolet. Til tross for de tekniske hjelpemidler som NRK har til rådighet. Det er mitt ærlige inntrykk. Ja, det var jo hyggelig det. Du hører ikke så mye på NRK, forstår jeg. Nei, mye ble det ikke. Det er noen ganske få gode programmer. Det er ekko, og det er ukeslutt. Og mitt inntrykk er at nærradioen, eller disse piratradioene, legger opp sine programmer i den samme stilen som disse. Det er ikke ukjent da at Fremskrittspartiet stiller seg meget positivt til piratvirksomhet. Jeg vet ikke hvor langt de tøyer seg med hensyn til å lovliggjøre dette her. Nei, det er klart at så lenge loven er slik at det ikke er tillatt, så kanskje jeg som ansvarlig politiker gudde si at jeg støtter piratvirksomheten. Men jeg kan si at vi vil gjøre det vi kan for å gjøre en slik virksomhet legal. Ja, da må vi jo legge til at Jan Simonsen står på Fremskrittspartiet liste som nummer to, for de som ikke visste det. Vi har også fått nyss til at du har fått en ny jobb. Ja, det stemmer. Nå etter valget så har jeg ikke hatt noe arbeid, så jeg var veldig glad for at jeg fikk tilbud til å jobbe i som et blad som tar for seg alle problemstillingene omkring videoer. Ja, tror du de kommer til å ta opp omkring NRK-monopolet og opphevelsen av det? Jeg tror vi kommer til å pensle inn på dette her med TV og NRK i en viss grad, selv om hovedsaken dreier seg om videoer. Litt TV. Du føler ikke på noen måte at du er behagelig til å bli intervjuet om et emne som er så vidt ulovlig som dette her da er? Nei, dette med piratradio, det er jo en virksomhet som ikke er til skade for noen mennesker. Og skulle være helt ufarlig, tvert imot glede for mange. Så jeg ser ikke på det som noe farlig. Dette med å drive med å sende ulovlig, vel det som jeg har sagt, så kan jeg ikke gå ut og støtte det, for det er det nå en gang forbudt. Men det er ikke verre enn å kjøre i 90 kilometer med bil i en 80 kilometer zone. ja, blant de partiene da som ikke går inn for nærradio, hva for noen argumenter er det de kommer frem med, og som da kan være noe å tenke på hvis man i hele tatt skal kunne ta seg ned av de forbudene og restriksjonene som legges i veien for fri radio? Altså mitt inntrykk er at argumentene som brukes mot en opphevelse av NRK-monopol i en eller annen form, det går vesentlig på at politikerne må ha styring og kontroll, og at dette med radiovirksomhet er en kulturskapende faktor som da altså må styres. De vil bestemme over hva vi skal høre og se gjennom TV. Mens det riktige må jo være at forbrukerne, lytterne i dette tilfellet, skal bestemme hva de har lyst til å høre. Og det fordelen med en fri radio, det er at det er opp til lytterne. For slike radioprogrammer med konkurrerende selskaper,
må jo være basert på reklame, og det må foretas lytterundersøkelser om hva folk ønsker å høre. Og dermed så er programskaperne nødt til å legge seg opp til det folk ønsker. Ja, så du mener ikke at det skal være noen offentlig instans i alle fall som skal kunne, i alle fall når det gjelder radioprogrammer, det med TV er vel litt inn i fremtiden foreløpig. Men når det gjelder radio i alle fall, så mener du at det er egensensuren som skal være rådende? Ja, så har vi gjort nøyaktig på samme måten som i avisene. Det er jo veldig mye søppel som skrives i avisene, og vi ser jo nå hvordan for eksempel Fremskrittspartiet stadig vekk blir skikanert i leserbrev, hvor partiet blir sågar sammenlignet med ideologier som står oss veldig fjernt, og som er fornærmelse mot alle våre medlemmer. Men vi har altså metoder og tydel for å få stopp dette, nemlig vi kan klage til pressens faglige utvalg for eksempel, som vil ta opp dette, og avisen er nødt til å holde seg innenfor gjeldende injurielovgivning. Det samme bør da være tilfelle når det gjelder radio- og TV-virksomhet. Ja. At de får sende fritt, men så får vi ta det opp og gå til rettssak hvis de bryter norsk lov når det gjelder injurier og den slags. Ja, det ble mye prat dette her med en radio, prøver å spille litt grann musikken imellom. Jeg vet ikke om du har en eller annen plate eller et eller annet kutt du kunne like å høre. Ja, det kunne godt tenke meg Mods med Revansj. Ja vel, det skal sikkert la seg gjøre. Du skal jo nå inn på Stortinget tur allerede nå på mandag. Ja, det er jo da bare for å bli vist rundt og satt inn i arbeidsrutinene på Stortinget. Det er da Carl I. Hagen som har satt for oss tidligere som skal vise oss rundt. Både stortingsrepresentanten og varamenn, jeg er jo da første varamann her fra Rogaland. Ja, akkurat. Og vil vi da få tatt opp forslag om å gjennomføre fri radio? Er det noe som står på programmet? Opphøvelse av NRK-monopolet står på programmet til Fremskrittspartiet, og jeg har hørt at professor Fridtjof Frank Gundersen, som er valgt som uavhengig kandidat fra Akershus, men på vår liste, allerede har uttalt at dette er noe han ser på så viktig at det blir noe av det første han vil arbeide med på Stortinget.
det at Fremskrittspartiet da går inn for å oppmyke NRK-monopolet, som vel er en svært, hva man skal si, en ungdomsvennlig tankegang. Det er ikke for å, det er ikke med baktanke for å stjele stemmer, vel, nå er det litt sent å snakke om det, men før valget i alle fall, det har ikke vært, det er ikke med tanke på det. Nei, vi har jo ikke foretatt noen meningsmålingsundersøkelser om det er populært eller ei. Det som teller for oss, det er at det er uakseptabelt i et demokrati å ha et monopol på kringkastningsvirksomhet. Det er nøyaktig like uakseptabelt som det ville vært om vi skulle hatt et avismonopol, et statlig avismonopol i Norge, slik man har det i Østblokklandene. Det kan jo faktisk talt virke som, vel, bare gjerntepe blir det sagt, men i alle fall, det er jo svært få land i alle fall som forbyr privatradio, og da nærradio. Og sammenlignende med Russland er vel kanskje å gå litt langt. Ja, jeg vil ikke gå for langt i å dra sammenligninger, men det er klart at det gir en vond smak når du hører i Norge at politiet får til oppgave å storme opp trappoppganger i private boliger og beslaglegge radiosendere, omtrent på samme måte som tyskerne gjorde under sist krig her i landet. Mens altså i Sovjet så går politiet til angrep på den frie pressen og beslaglegge trykkeriutstyr. For det er en helt reell sammenligning i dette mellom kringkastningsvirksomhet og avisvirksomhet. Det er bare tekniske forskjeller, men prinsippene er jo de samme. Hvor langt må man gå, for å si det sånn, før nærradio kan sies å få negative sider? Hva må man sende da? Nei, så lenge det er en form for selvsensur, og man altså er nødt til å holde seg innenfor injurielovgivning og lovgivning når det gjelder pornografi og slikt, så tror ikke jeg det kan ha negative virkninger overhovedet. Nei, og sende politisk propaganda og sånt, vil dere gå inn for det? Ja, det må jo være opp til den enkelte stasjonen, hva og dets eiere, hva slags stoff de ønsker å sende. Og hvis det er politisk propaganda, en sånn en type at de fleste reagerer negativt på det, vel, så vil jo ingen lytte, og da gjør det i alle fall ingen skade. Men vi kan ikke gå inn for noen slags form for sensur at hvis Rød Valgallianse ønsker å drive nærradio i Stavanger, så er det opplagt at det er de soleklare rett til å gjøre. Ja. Hvis man skulle kunne dreve dette her, så er det jo, kunne det jo vært aktuelt med støtte fra staten. Hvordan stiller man seg til det? Nei, det er jeg overbevist om at vi i Fremskrittspartiet vil gå sterkt imot. Vi er jo imot pressestøtten, og vi vil gjøre det samme prinsipp gjeldende når det gjelder radiosendinger. Man får finne andre finansieringskilder. Som da for eksempel å la lyttere bidra med en mindre sum, eller eventuelt materiale da, for å si det sånn, som man kan benytte til sendinger. Ja, i sånne små nærradioer har jeg forstått kan drives veldig rimelig av organisasjoner og lager, og da kan jo disse medlemmer støtte opp økonomisk. Mens hvis du tenker på større sendinger som skal gå ut og utover hele landet, så må det vel finansieres ved reklame, og det ser ingenting negativt i. Og med det så tror jeg vi sier takk til Jan Simonsen, og til slutt så skal du få lov å ønske deg en plate. Jeg vet ikke hva det skal få bli. Ja, jeg kunne godt tenke meg at vi kjørte et klipp fra en av mine store politiske forbilder, kanskje den største politiske personligheten i nyere Norges historie, nemlig Anders Lange. Så det er ikke musikk vi skal få lov å høre, altså? Vel, du får jo høre etter, så får du kalle det hva du vil, men Anders Lange vil deklarere et dikt. Vi får gjøre det. Og i den anledningen så kan vi kanskje forme det som en hilsen til hvem skulle det bli? Ja, det må jo være til alle som setter pris på en sånn politiker som Anders Lange, og de ideene han sto for han hadde en god person, sunt folkevett. Han sto for, selv om han uttalte seg noe annerledes enn Carl I. Hagen, så sto han for de samme grunnsyn. Og jeg vil gjerne benytte anledningen med å sende denne platen til alle de som hjalp oss under årets valgkamp, og ikke minst da til å slutte med å stemme på oss. Ja vel, og da takker vi aller hjerteligst Simonsen, som var så hyggelig å stille opp til dette litt uformelle intervjuet i alle fall. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle må Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser
sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve precis som de vil. Danse og drikke, skåle og hyke. Korvald kan sitte med sumelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemnen skal henges. Og fjose skal sprenges i luft med krutt. Dovre. Nei, må jeg glemme det. Nei, jeg glemmer det. Sånn. Byer og bygder, svømmer i trygder. Avler du barn, får du nesten pokal. Sofaer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger, begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme. Da det skal flomme. Honning og manna og eggelikør. Ja, det var en frisk tale fra den avdøde Anders Lange og hans parti, og vi fortsetter her med en sang av Blondie fra filmen American Gigolo som heter Call Me. Ja, du har hørt en sending fra Radiopiratens Sides Radio fra 17. september 1981, og programleder her som intervjuet Jan Simonsen, det var Koma, og Koma det er altså Knut Johan Riis.